Og tusen takk for invitasjonen. Et veldig viktig tema som står veldig høyt på dagsordenen til skipsfarten. Og i den prosessen som Sveinung nå har dratt dere gjennom, så har norske myndigheter sammen med den norske næringen vært ledende i å fronte behovet for internasjonalt forpliktende ambisjoner om reduserte klimautslipp fra skipsfarten. Og takket være den innsatsen som Sveinung og norske myndigheter har gjort i IMO, og den enigheten som vi nå har fått på plass i IMO, ambisjonen om en halvering av utslippene innen 2050, så har diskusjonen også i næringen flyttet seg fra en diskusjon om man skal redusere klimagassene fra skipsfarten, til en diskusjon om hvordan kan vi få det til. Hvilke tiltak må vi gjøre på kort, mellomlang og lang sikt for å klare å nå det målet? Og det har vært en utrolig viktig reise, og har vært en helt avgjørende forutsetning for å sikre en ny enighet globalt, internasjonalt. For det er viktig å ha med i betraktningen når vi diskuterer utslipp fra skipsfarten, at man kan eie, investere, bygge, bemanne, drive skip fra hvilket som helst land i verden. Den internasjonale flåten, den flytter seg over alle landegrenser, og derfor trenger vi internasjonale reguleringer for å regulere en næring som, som i utgangspunktet er futtløs i forhold til nasjonale reguleringer. Og derfor så er den gjennomgangen Sveinung har gjort nå så utrolig viktig. Og jeg tenker bare sånn innledningsvis, også det er en viktig ting til, siden vi snakker om dette i Norge, det er at Norge har et fantastisk utgangspunkt, det skal jeg komme tilbake til å bidra på dette området, fordi vi har et offensivt næringsliv, offensive rederier, utstyrsleverandører, verft, en maritim klynge av tjenesteleverandører og også erfaringsbasert kompetanse fra sjøen, sammen med offensive politikere, offensive myndigheter som også ønsker en endring på dette, og ikke minst også en veldig fremoverlent miljøbevegelse. Og til sammen så utgjør dette store norske modellen en fantastisk kraft til å gjøre en forskjell. Ambisjonen er som sagt da en halvering innen 2050, målt mot 2008. Og når man hører politiske ambisjoner på klimasiden på landbasert område, så kan jo veldig mange si at dette her er jo en veldig slapp ambisjon. 50% innen 2050, hva er det for noe? Altså det er jo en veldig lav ambisjon, målt mot alle de andre målene om halvering innen 2030 og så videre. Men sannheten er at dette er en veldig ambisiøs ambisjon. Hvis Sveinung går til et verft og bestiller seg et skip i dag, så får han det kanskje levert mot slutten av 2020 eller 2021. Og det skipet skal seile også i 2040 og 2045. Tidslinjen for skip er så lang at de investeringene vi gjør i dag, de teknologivalgene vi gjør i dag, de styrer også utslippsprofilen fra vår næring i 2045 og fram mot 2050. Derfor så har vi utrolig kort tid i realiteten på å utvikle teknologi og operasjonelle løsninger som skal nå det målet IMO har satt, hvis vi skal lykkes. Så dette er ikke en ambisjon for å lene seg tilbake, dette er en ambisjon for å lene seg fremover. Og hva kan Norge gjøre i denne sammenhengen? Norge er en stor skipsfartsnasjon. Målt i verdi så er vi nummer 5 i verden. Målt i tonnasje, altså lastekapasitet, så er vi vel nummer 10 eller 11. Men grunnen til den store forskjellen er at man gjennom de siste 10 årene har investert tungt i dyr tonnasje som er konstruert for å håndtere krevende operasjoner og ikke for å maksimere lastevolum. Og hva er denne flåten vår består av? Fra Rederiforbundet sin side så opererer våre medlemmer innenfor to hovedsegmenter. Det er de klassiske transportsegmentene. Deep sea, disse transporterer varer mellom kontinentene. Short sea transporterer varer og folk mellom Norge og Europa. Og så har vi offshore-segmentene, som er alt av plattform-supply-fartøyer, ankerhåndterere, rigger, og nå ikke minst den kapasiteten og kompetansen som man har utviklet innenfor offshore olje og gass, den flytter seg nå over på
vindkraftsiden. Dette konstruksjonsskip for, eller boligskip for konstruksjon av vindmølleparker, og der ser vi en stor vekst I aktivitet på den norske flåten. Hvis man tar munnen litt full, så kan man si at I all hovedsak så alle skipstyper I verden, med unntak av store containerskip, med litt stor munn, så kan man si at alle skipstyper I verden utviklet I den norske maritime klyngen. Og der hvor det helt riktig innenfor offshore olje og gass. Alt av plattform som supply, ankerhåndterere, konstruksjonsskip utviklet I den norske maritime klyngen. Norge gjør en forskjell, og den forskjellen skal vi fortsette å jobbe for fremover. Den store utfordringen vår å dekoble vekst I skipsfart med utslipp. Og avhengig av hvor Sveinung var inne på det, litt avhengig av veksten I verdensøkonomien, så vil utslippsambisjonene, reduksjonsbehovet innen 2050 bli større per skip. Hvis man legger til grunn at et skip I dag slipper ut 100, så vil det samme skipet I 2050 kun slippe ut mellom 20 og 30. Altså man må redusere utslippene mellom 70% og 80% per skip innen 2050, og det klarer vi ikke uten at vi klarer å utvikle nullutslippsteknologi. Og den store, store utfordringen for de store skipene, de som seiler langt, de har vi ingen løsning for I dag. Den løsningen må vi finne. Og for å finne den, så må vi begynne I det små. Men de som seiler langt har de største utslippene, de har den største motoreffekten installert, og dermed også den største utfordringen, fordi det ingen alternativ å putte batterier ombord I et bulkskip, eller et roroskip, eller et containerskip som skal seile fra Europa til Asia. Vi må finne nullutslippsteknologi, som kan, og det innebærer I praksis nye energibærere med null utslipp. Det jobben for oss som industri. Den jobben klarer vi ikke alene. Den jobben må vi gjøre sammen med myndigheter, sammen med resten av klyngen og sammen med resten av verden. Har vi tro på det? Vi spør våre medlemmer, og de har stor tro på at vi skal nå målene om klimautslippsreduksjoner, men det ingen som egentlig har svaret, I hvert fall ikke for den langtransporterte varelasten. Så en ting som jeg må nevne, at det finnes, altså, fordi det noen misforståelser I den offentlige debatten om utslippene fra skipsfarten. Det finnes I dag ingen mer energieffektiv måte å frakte varer på enn med skip. Skipsfarten frakter 80% av verdenshandelen, står for 2-3% av verdens menneskeskapte klimautslipp. Så det ingen alternativ, altså man kan ikke putte den varehandelen over på noe annet, man kan ikke putte den over på lastebil eller fly, og det ikke mulig. Men, og det finnes altså ingen mer energieffektiv måte å flytte varer på. Konkret så har Maersk, som et stort containerskipsrederi, har illustrert dette ved å måle CO2-utslippene fra flytting av en container. Flytter du en container på de store, moderne containerskipene fra Europa til Asia, så slipper du ut like mye CO2 som om du putter den samme containeren på en lastebil og kjører den fra Oslo til Trondheim. Og det sier noe om utslippseffektiviteten. Men utslippene likevel store, og hvordan skal vi angripe dette? Vi enige da om at den store utfordringen ligger på de store havene, og der må vi finne løsningen. Vår strategi vil være å fortsette det arbeidet som vi godt I gang med, og bruke norske kysten som et teknologilaboratorium for utvikling av ny teknologi. Norge ledende, og har vært det gjennom mange år, på lavutslippsløsninger gjennom det vi har gjort på LNG-siden. Det man nå ser på, og for så vidt på batterielektrisk teknologi, det vi nå ser på norske kysten med elektriske ferger, et fantastisk industrieventyr. Vi ser at den teknologien flytter seg over på større skip, både Hurtigruten, Kystruten og Color Line bygger skip som kan seile lenger med større batteripakker. Den
Og vi nå I gang med å bygge hydrogenferge. Den teknologiutviklingen må vi bygge videre på, og den må vi forsterke også med nye politiske virkemidler. Den neste store teknologimuligheten eller industrimuligheten flåtefornyelse for shortsea-flåten. Våre medlemmers nærskipsflåte, den som seiler mellom Norge og Europa, I gjennomsnitt 22 år gammel. De neste årene så skal denne flåten fornyes. Spørsmålet vi må ta stilling til, politisk, strategisk og fra industrien og aktørene I næringen, det skal vi gjøre det på den måten vi alltid har gjort? Kjøpe 10 år gamle skip fra Europa? Eller skal vi bruke denne situasjonen vi nå står I, behovet for å utvikle en ny lavutslippsteknologi, til å gjøre dette til en industrimulighet, utvikle null- og lavutslippsløsninger for shortsea-flåten, som kan skaleres opp til forhåpentligvis teknologiløsninger for en større, for lengre seilaser. Jeg skal gå inn for landing, skal bare understreke en ting som kommer til å hjelpe oss inn I denne prosessen, og det selve digitaliseringen. Det gir også nye muligheter for å forbedre det operasjonelle ombord, forbedre vareflyten og logistikkflyten mellom sjø og land, optimalisere fart, optimalisere reiseplanlegging, og så videre. Så klima, behov for å utvikle nullutslippsløsninger, sammen med digitaliseringen, to store trender som avgjørende viktige for skipsfarten, og som kommer til å bringe oss fremover, på et område hvor Norge kan gjøre en forskjell, også globalt. Takk.